Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en. Vi nå på vei nordover fra Italia og har nettopp kommet inn i Østerrike ved Brennerpasset. Som dere ser, så regner det i Alpene. Her har det vært sammenhengende dårlig vær i en uke nå. Vi valgte derfor å kjøre rett gjennom Østerrike og til Tyskland. Første stopp i Tyskland vintersportstedet Garmisch-Partenkirchen. Vi måtte rett og slett ta oss en pause når vi på vei litt nordover, og vi har nettopp passert Alpene. Og det var vel mer artigere da enn å stoppe her i Garmisch-Partenkirchen og se på Olympiabakken her. Den bakken som har plaget oss første nyttårsdag hvert år nå i over 50 år. Nyttårshopprennet fra Garmisch-Partenkirchen har blitt sendt på TV i Norge helt siden 1963, altså over 60 år. Hoppanlegget her ble opprinnelig bygd til Olympiaden i 1936. Og hvem vant da? Selvsagt så var det Birger Ruud. Selve hoppbakken har blitt modernisert flere ganger etter OL i 1936. Vi tenkte først å overnatte i Garmisch-Partenkirchen, men oppdaget ganske raskt at byens bobilparkering lå 10 meter unna et dobbeltsporet jernbanelinje. Vi valgte derfor å kjøre videre nordover for å finne oss en litt roligere bobilplass. Hei folkens, i dag det mandag, og det start på en ny uke, og det regner. Vi befinner oss nå i Königsbrunn, og skal fortsette videre nordover langs Autobahn 7 og opp til byen Würzburg. Würzburg er jo kanskje mest kjent for at det startbyen på det romantiske Strasse, men vi var ikke innom den på vei sørover, så da tar vi den liksom på vei nordover nå. Her bobilparkeringen ved Friedensbrücke i Würzburg. Det jo en kombinert bobil- og parkeringsplass, men har alle fasiliteter som en bobilist etterspør. Vi fant en ledig plass i rekka som ligger helt ved elva Main. Står man her, så kan man også koble seg til 230 voltsanlegget. Main jo i sideelv til Rhinen, og følgelig så det en del båttrafikk her. Regnværet i det sørlige Tyskland og Alpene har medført flom, både i Rhinen og Mosel. Vi ser også at det veldig stor vannføring i elva Main her i Würzburg. Det var vinfestival i byen når vi var her. Det gjorde det riktig så trivelig å gå rundt i gamlebyen, med et yrende folkeliv og vinutsalg med smaksprøver på hvert et hjørne. Da har vi kommet oss ut på Autobahn igjen, for nå har vi tenkt oss i retning av byen Trier, som ligger helt øverst i Moseldalen. Men for å komme oss dit, så må vi passere på sørsiden av byen Frankfurt. Og da det godt å ha en GPS som veileder deg gjennom trafikkmaskinene på en sikker måte. Legg deg i tredje felt fra venstre. Legg deg i andre felt fra høyre. Ta deg etter A5. Even though we were toxic, feels the most when you've lost it. That's just how
Hold til venstre og kjør inn på K43. Hold deretter til venstre. Legg deg i venstre felt. Til venstre her ser vi det Square, som Tysklands største kontorbygg. Bygningen har 9 etasjer og 660 meter lang og 65 meter brei. Arealet på hele 140 000 kvadratmeter. Bygget ligger i tilknytning til flyplassen her i Frankfurt, som for øvrig også Tysklands største flyplass. Når vi var i Italia, så fikk vi med oss at Rhinen hadde flommet over sine bredder. Uten å sjekke mer inngående, så tenkte vi at det verste var over, og satte derfor kursen nordover mot byen Koblenz via Rhindalen. Vi ble møtt av en flomstor og brunfarget Rhinen. Her var det ingen turistbåter eller lasteskipet å se. Høsten 2023 overnattet vi på den idylliske bobilplassen i landsbyen Bacharach. Sånn så det ut der når vi passerte nå. Hele bobilplassen lå under vann. Like bortenfor så var også elvepromenaden og parkanleggene oversvømt. Vi kjørte ikke så mye lenger nordover før veien til Koblenz var stengt. Vi ble da dirigert inn i smågatene i Oberwesel, og valgte da å forlate Rhindalen, for så å krysse direkte over til Moseldalen, uten å kjøre via Koblenz. Da er vi tilbake i Moseldalen igjen. Dette Tysklands eldste og mest kjente vinområde. Vi var her i fjor også. Man blir liksom aldri lei av det frodige landskapet med de bratte vingårdene her. Man passerer også flere idylliske landsbyer på vei oppover dalen. Her kan man stoppe for en beinstrekk eller en overnatting. Alt ettersom. I suppose that I'll be better off alone. We'll be just fine on my own. Used to call you home, but now I'm just addressed unknown. Just throw away my favorite sweater, go on and burn my stupid letters, and box up all my things outside your door, 'cause I don't live there anymore. 'Cause I don't live there anymore. Still hit me like a freight train. I wonder if I'm capable to walk away this pain. I'm thinking, should I just go back to bed? Or is there anything that I can do instead? Vingården Feiten er en favoritt i reprise. Her var vi i fjor også. Den ligger idyllisk til ved Mosel sin bredde. Det er plass til 40 bobiler her. Go on and burn my stupid letters, and box up all my things outside your door, 'cause I don't live there anymore. 'Cause I don't live there anymore. Foruten et vinutsalg, så er det også en Weingarten, hvor man kan sette seg ned for å nyte de lokale vinsortene med enkel matservering.
umiddelbar nærhet til landsbyen Longwish. Vi hadde et par ærend her, så hva passet vel bedre enn å ta en rusletur rundt i nærområdet. Da har du handlet garn, i Tyskland. Var det billig? Ja, og halv pris. Halv pris i forhold til Norge? Ja. Ok, da kjøpte du dobbelt så mye svart-hvitt i Tyskland. Ja. Det blir ofte det da. Ja. Det må jeg nå bare innrømme. Da vi får flytte oss fra vingården Feiden og et par mil lenger opp i dalen og til byen Trier. Byen Trier jo da, skal vi si, endeplassen til Moseldalen. Tradisjonelt så sier man at Moseldalen går fra Koblenz og til byen Trier. Vi har fått oss en veldig fin bobilparkering som ligger like ved elva Mosel, litt lenger ned her. Byen har ca. 110 000 innbyggere, og vi skal nå rusle oss en tur inn til gamlebyen. Like a box of matches burning fast. I'm weak, but you were built to last. I'll stand next to your chest. Det sies at Trier Tysklands eldste by, og at den over 2000 år gammel. Og det ser man når man går litt rundt i byen her, for her finner man faktisk rester av flere romerske byggverk. And my dreams would turn to ashes, burning out into the night. And I'm down for good. Ferden vår går videre nordover. Neste stopp Hornbad Meinberg. Man kan ikke la være å observere alle vindkraftanleggene og solcelleparkene når man kjører på en tyske landsbygda. Det tydelig at tyskerne har kommet et godt stykke på vei når det gjelder fornybar energi. Andelen strøm generert fra fornybare energikilder utgjør over 60% i 2024. There's a time to cry, a time to let it go. And there's a meaning why it's not supposed to show. Don't you know where you belong? I will ride with you and show you all along. There's a reason you are strong. Det her Eksternsteinet i Hornbad Meinberg. Og det jo flere millioner år gammel steinformasjon her som tyskerne på en bemerkelsesverdig måte har klart å lage en turistattraksjon utifra. Utrolig mye folk som er og ser på her. Running backwards, speaking of Jeg tror kanskje at det flere enn meg som får litt déjà vu i forhold til filmen Flåklypa Grand Prix når man tar de her steinformasjonene i nærmere øyesyn. moment. We shade the time spent and live to final touch. And there's a time to cry, a time to let it go. And there's a meaning why it's not supposed to show. Don't you know? Vi tilbake på landeveien igjen,
og underveis så dukket denne bygningen opp. Vi ble litt nysgjerrig og fant oss en parkeringsplass i nærheten slik at vi kunne utforske litt nærmere. En kjapp runde på Google ga oss dog noen indikasjoner på hva som skjulte seg bak dette byggverket. Da befinner vi oss ved Elbe-Saiten-kanalen, og vi befinner oss ved skipsliften. I stedet for tradisjonelle sluser, så løfter de faktisk opp båtene her 38 meter, for de fortsetter videre. Elben lateralkanal ble bygd av Vest-Tyskland på begynnelsen av 70-tallet. Det var for å ha en vannvei som gikk utenfor elva Elben, og også utenfor DDR, for å kunne frakte varer fra nord til syd i Tyskland. Vi var så heldige at det kom et skip når vi var der, så da fikk vi sett skipsheisen i aksjon. Mens dette skipet blir heist opp, så kan vi ta litt fun fact om skipsheisen. Makslengde på skipene er 100 meter. Maksdybde er 3,4 meter. Maks løftevekt er 12 000 tonn. Selve karet med vann veier omtrent halvparten. Løftehøyde er 38 meter, og varigheten av et løft er 3 minutter. Og så har skipsheisen 500 000 besøkende hvert år. Hei folkens, da har vi kommet til Schwerin, og bak meg her så ser vi Schwerin slåss. Som dere legger merke til så regner det nå, så vi er nødt til å ta noen pauser underveis. Vi skal ikke klage, for det her er faktisk den første dagen vi har ordentlig regn når vi er ute på sightseeing. Vi hadde ikke nok litt regn når vi kjørte over Alpene, men da var vi tross alt i farten, og så hadde vi ventet av i Garmisch-Partenkirchen, sånn at vi fikk gått inn der og sett på hoppbakken. Schwerin er jo hovedstad i delstaten Mecklenburg-Vorpommern og har 110 000 innbyggere. Vi befinner oss nå i Slottshagen ved siden av Schwerin slott. Slottet og hagen slik det fremstår i dag ble bygd midt på 1800-tallet. Det har vært festningsanlegg her i over 1000 år. Hele området kom på UNESCOs verdensarvliste sommeren 2024.
Vi bestemte oss for å dra til Schwerin for et par dager siden. Da var det pent vær og yrende folkeliv i byen. Men regnvær kombinert med mandagskveld gjorde at byen fremstod som øde når vi ruslet gjennom sentrumsgatene. The rain will beat the sun, yeah. 'Cause your heart is on the run, yeah. The rain will fall till we fall in love again. But don't you know when your heart is on the run, I will never see the sun. The rain will fall till we fall in love again, again. Oh, when your heart is on the run, when your heart is on the run, when your heart is on the run. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what. Ja, da er vi på. Da er vi på igjen. Ja, vi er på vei ut av byen Schwerin, Ja. og vi er på vei mot Wismar. Og det er jo ikke noe kjempelang etappe i dag, for den er faktisk litt over 3 mil bare. Ja. Og klokka er nå nærmer seg 11. Det er jo en sentral bobilplass i Wismar som vi skal prøve å overnatte på. Der var vi i fjor høst da. Ja, det var fint. Så den er jo, ligger jo helt rett ved gamlebyen og rett ved havna. Ja. I ain't falling twice, all lies. Oh Lord, I ain't gonna. Nå har vi faktisk fått tømt gråvann og fylt på drikkevann på biler. Så den skal nå være klar for et par nye døgn fra se på en måte. Det er greit å få gjort det før man tar på neste plass. Ja, det er veldig realt å komme fram med ferdigfiksa bil, da, så da er det bare å parkere og finne på noe. Ja. You got me all lost. Listen to my heart. Du er ved bestemmelsesstedet på Mobilpark Westhafen Wismar. Bestemmelsesstedet ligger til høyre. Ja, det kjører jeg inn. Hoppet til plass. Ja, det er jo ikke styr, men nå blir vi plaget til å svinge til venstre her nå. Her sto noen tett. Ja. Det var ikke mye plass ledig der. Nei. Det er ikke en ledig, tror jeg. Vi prøver oss bortover her nå, for vi skal unngå det oppå der, altså. Så vi finner jo ledig plass borti her. Kanskje kan en borti her. Kan det være en borti her nå? Oh no, open up my soul. But babe, how could I know you're cold? Shame on you. Vi parkerte bobilen like før klokka 12. Allerede klokka 13 så var bobilplassen full. Det var utrolig mange bobiler som tok en runde utover ettermiddagen i håp om å finne en ledig plass. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost. Survive it. Now you're all gone, my friend. Da er det en ny dag her i Wismar. Vi var ute ikke en tur i går også, men da regnet det så mye at vi gadd ikke å ta med oss kamera, rett og slett. Nå skinner sola igjen, og vi har ruslet ned på havna, før vi nå etterpå skal gå opp i gamlebyen. There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore while you're on the open sea. Cannot take this. Det er alltid koselig å rusle rundt i Hansabyen Wismar. Her finner man pittoreske gater med småbysjarm,
byen har tross alt bare 45 000 innbyggere. På Markedsplassen finner man flere restauranter. Noen av dem har navn som vitner om at byen var svensk for litt over 200 år siden, som for eksempel Altersvede, den gamle svensken, og Svedenwache, svenskevakta. Dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore. A certain shade of blue will always remind me of you. Trying to figure out how I'm supposed. Da har vi startet på heimturen, og vi har nå kommet til ferjeleiet i Rostock. Vi skal nemlig ta ferje over til Trelleborg i ettermiddag. Det er en tur som tar ca. 6 timer. Men vi er allerede i gang med å planlegge neste tur, så heng med, så får du se hva som skjer.